Hola amigos! Ja, det er en solfylt lørdag. Og strengt tatt så er det ikke så veldig kaldt heller da. Den offisielle værmeldingen sier at det er 9 grader, men altså det er 14. Så det er jo ikke så helt gale. Men det skal nå visst fort bli slutt på det. Det er bare å snakke om til kvelden så skal det bli riktig kaldt. For i natt så kom Det er da faktisk meldt 5 minusgrader i Merida. 5 minusgrader. Jeg har ikke tro på at det kan slå til, men i hvert fall det de har meldt, så vi får se. Men det hadde jo vært helt sinnssykt hvis det blir 5 minusgrader. Ja, ja. Men vi får se. Regn kommer i hvert fall ikke, så noe snø. Fare for snø er det ikke. I går var vi en tur på Harley-Davidson-senteret. Jeg prøvde å lage en videoblogg derifra. Jeg har den videobloggen på telefonen, men jeg kan spille den av selv. Men den blir da ikke akseptert som et videoformat på et eneste sted. Så, ja, vi var altså en tur på Harley-Davidson-senteret og spiste mat der. Det som er litt synd med Harley-Davidson-senteret, det som var veldig, veldig, veldig bra, nå har blitt bare bra. Ja, det er ikke blitt dårlig, men finanskrisen har gjort at kvaliteten på maten på Harley-Davidson-senteret er ikke sånn som den var når de åpnet, dessverre. Men det er fremdeles veldig bra, altså. Det er ikke det. Vel verd en tur. Ja, vi har faktisk tenkt oss en tur dertil til og med i dag. Vi får se. Vi har bare tatt en liten kaffepause her på Bar Aurelio. Vi er jo ute og sykle tur da, som dere sikkert forstår. Og Bar Aurelio er jo alltid en bra plass å ta en kaffepause. Nei, jeg håper dere har en flott lørdag. Dette er en flott lørdag. Jeg har egentlig ingenting å klage på, ikke temperaturen engang. For dette, den er jo den høyeste i hele Spania. Men selvfølgelig kunne vi godt tenkt oss høyere temperaturen, så det er klart. Nei, ha det bra. Ha en flott helg. Så snakkes vi sikkert i morgen, hvis teknikken fungerer. Det gjorde han jo ikke i går da. Men jeg pleier jo stort sett å gjøre det da. Ha det bra!